Herregud. Bilder av autoritære karer på veggen og... Hva er det annet på bordet? Vilt bord. Herregud. Ok, ja, selvfølgelig. Det måtte skje noe sånt i det rommet her. En mega-gullbanan. Mega-gullbanan. Ærede deltakere, dere tre er plukket ut til å delta i årets konkurranse, hvor det er utfordringer i kategoriene eat, move og sleep. Lykke til. Lykke til, jenter. Lykke til. Måtte den beste vinne.